Holy macaroni, og velkommen tilbake til en ny episode ifra Nowhere to the Somewhere. Og da er det FA-cupen, og vi skal møte Fylde. Og jeg har på meg den her, for vi trenger virkelig en lifeguard nå. Det skulle jo se rosenrødt ut for oss. Det gjør det ikke. Siden vi så sist, vi greide vi å tape mot Ebbsfleet i forrige episode. Jeg følte opp med egentlig veldig komfortabel seier, selv om det ble en del mål i ræva på slutten. Jeg fikk 74, 84 og 94. Så de 10 minutterne der, de var ikke så gode, men ellers så kjørte vi kampen bra. Følte opp med cupkamp mot Chippenham, vant enkelt 3-0. Overkjørte 32 skudd mot dem sine 5. Det forventet vi jo egentlig at det skulle gå videre. Følte videre opp mot Solihull Moors. To mål av Benny. Også, ikke kjempeoverlegende, men vi er i hvert fall det beste laget. Så Maidenhead, 3-1. Det fikk et trøstemål litt sent, og så tok vi en tilbake etter hvert. Også ganske solid seier. Og så vi trakk vi å Fylde i cupen. Men først så møtte vi da 17. 1-1. Vi har egentlig skudda og sånn. Så prøver vi oss mot Fylde å få i ræva med en gang. Vi ligger jo litt på den bra siden her også, men vi greier ikke å sette den dit, og vi slipper inn mye mål, mye enkelt. Og dette er sånn er jo laget vi skal ut mot to ganger nå. Og de misset også på straffe i den kampen der. Så møtte vi Spennymore, som ligger så å si nederst. De tar ledelsen. Vi greier å redde oss inn etter hvert. Vi er overleggende skudd. Vi har gått over til en litt mer defensiv taktikk med en defensiv midt. Vi er overleggende der. Og nå er det vi skal ut mot Fylde. Jeg tenker at denne episoden blir litt lengre. Vi kjører Salford, og så tar vi andre kampen mot Fylde, så vi blir ferdig. Men hva gjør vi? Skal vi kjøre defensivt i bortkampen, og så kjører vi, så ser vi litt an hva vi trenger å gjøre i første kampen. Det tror jeg vi kommer til å gjøre. Så skal nok kjøre den defensive. Forrige kamp så brukte jeg mye spillere som ikke har spilt så mye også, bare for å la de få hvile litt før denne kampen. Tainio, hvor er Tainio? Er han ute kanskje? Det var han ikke. Evans får vi opp der. Longelo får vi inn. Parkhouse får vi også opp. Bernard skal få spille. Det er vel egentlig bare det at vi kjører Wright her i stedet for Ashby. Disse her får jo ikke spilt så mye, fordi at jeg er veldig usikker på hvilke spillere jeg må bruke hele tiden. Og når det er så tett i tett med kamper, det er i hvert fall 3 kamper i uka, da blir det litt sånn. Så kjører vi litt defensivt i første kamp. Det er borte. Det er han Rowe som skårte på meg 2 mål sist. Være litt forpasselig på han.
være litt intensiv. Skyller dem, tar litt revansj. Det er alltid en bra, bra utgangspunkt for å få opp litt fighting spirit. Forsvaret står, har litt høyde på seg heldigvis, så vi kan ha mulighet til å spille i bakrom der. Wallace, Tiny prøver å slå igjennom, Benny er igjennom. Evans plukker, blir ikke noe ut av det. Står jo ganske høyt selv også. Bernard, Benny, inn til Bola. Åh, Parker, det må være offside. Latt det gå som skudd i stedet, det tror jeg. Jeg ser jo at Fylde er også ganske sliten da. Så det kan jo være en fordel for oss akkurat rundt det. Corner. Evans tar corneren der. Right in. Og Williams er igjen, nydelig, kom så foran der. Longelo skrur innover, Benny får det ikke inn. Så tar vi bare og krever mer her nå, fokusert, dem er frustrerte, vi er fokuserte. Bør gå. Longelo opp til Bola, nei, kommer seg ikke gjennom. Så langt, der kom første skikkelig gjennomløpning. Bernard får den ut. Parkhouse prøver å holde på, den greier ikke helt. Wallace, frispark i muren, tar med seg inn. Fokusskutt på ny. Krever litt mer, litt suttrete det der, krever mer hele tiden, men... Og der er den! Longelo, og vi kommer til å kreve mer. Det er jo ikke veldig bra da! Nydelig, og jeg har skrudd av repriser her, så den får vi sett på igjen. Og der kom det en i ræva, annullert! James Craigen er offside. Vi må bare holde ut. Bortemål er bra. Vi har 17 skudd mot dem sine to. Ser ut som taktikken funker bra, og lifeguarden kan stille opp med alt her nå. Slipper dem ut på igjen. Longelo som er mest sliten. Parkhouse og Wallace spiller ikke så superbra. Fikk seg en smell, stiv muskel. Kan spille med det videre. 53%. Han vil byttes ut. Da blir det Boyes opp på venstre der. Skal vi bytte noen flere her? Parkhouse, uinteressert, nede på 6,40. Vi har nå, selv om han hadde, har vi jo hvilt egentlig for å ha med på denne kampen her. Nære, Okonwo redder. Lang ball opp på venstre, ut mot venstre, Wallace slår gjennom Benny, rett i keeper ut, det er i hvert fall corner. Fikk vi gjort byttene våre, Evans legger inn, Bernard plukker opp, tar med seg right på motsatt. Neida. Og Tiny og en professional foul der. Gult kort på begge bekkene. Ber dem å ta litt roligere nå. Okonwo. Ut til Boys. Boys drar opp på siden, legger inn. Og kjemper om å få en Tiny. Nettveggen. 70 minutter. De er bra fokusert. Evans 72%.
Slitne forsvarsspillere, men Evans spiller ikke så bra. Ok, da gikk han ned på 6-3. Nei, vi har ikke Witcher med. Har vi kanskje ikke noen å dytte ut på der? Da er det egentlig Akil Wright. Vi kan dra ut på Ashby der, da. Eller dra Tainio opp og Erkolaini inn. Slutt å tulle. Hvis vi gjør sånn, og Roman Vieira, for han er ålreit der, får vi litt mer futt i det defensive arbeidet. Så kan vi be om litt kreativt spill her, kanskje, hvis vi skal se hva som skjer først. Jones mister ballen der til Rowe. Og de mer igjennom. Coleman stikker og Kongo redder. Og det blir corner. Vi prøver å motivere litt. Right. Slår igjennom her. Benny. Inn til sentra. Der. Borja. Var alene med keeper der. Og der kommer de igjennom igjen. Og nydelig. Får du unna. 3 minutter igjen. Wallace, nydelig takling der. Og så slår igjennom Benny igjen. Og når han er så close, altså. Boys. Gå igjen, boys. Vieira. Tainio. Vi må ikke slippe inn et nå, altså. Vi må holde ledelsen til hjemmekampen. Okonwo over til Bernhard. Ut på siden. Wright slår igjennom igjen til Broja. Det er jo ikke mulig. Nå lurer jeg på hvor mye skudd vi er oppi her, altså. Benny rett på Montgomery. Montgomery og Longright. Long Ridge. Bernhard, gult kort. Ikke stå over noen kamp. Retur oppelegg, håper jeg. Og mye klubbob. Yes. Leder da i hvert fall 1-0. 23 skudd mot dem sine 10. Jeg ble jevnere enn jeg trodde. Altså, det er jo ikke jevnt takket de tallene her, men ballbesittelsen her også. Men jeg følte som vi hadde mye mer. Yes. Og måtte en rask tur ut. Så. Da har vi en god. God start. Og da ses vi til Salford City. Da er vi klare til kampen mot Salford, og hvis vi da ser på lista her, så er vi 6, nei, vi er ikke sikre, 7 poeng bak Dagen Red. Vi kan vinne en kamp, da er vi bare 4 poeng bak, og så kan vi vinne selv mot Dagen Red, da er vi 1 poeng bak Dagen Redham. Så vi har faktisk en mulighet her, altså, hvis vi greier å gjøre det beste ut av det. Så vi skal møte Salford. Jeg tenker vi kjører fortsatt den defensive stilen. Tenker jeg også at vi skal fortsette med mot Fylde. Og så kan vi, hvis vi havner bakpå, så gir vi på med en 4-4-2 etterpå, for å prøve å hente inn. Broja har selvfølgelig da dratt på
på landslagssamling, og han skal være på landslagssamling til vi er ferdig med å spille neste kamp. Altså neste cupkamp. Longuello, han trenger tydeligvis å bli bytta. Få ham på Hudson der. Vi må hvile litt bak her òg. Det er liksom Jeg er litt for slitent lag til alt dette her. Bernhard, kan vi da kjøre inn Erkolainen der og Langgang? Og istedenfor Evans tar vi inn på Mr. Wickshire. For å få i hvert fall linken på de to der. Ha Boys. Kjøre Boys der. Midtstopper. Vi kan ta ned Akil. Vi kan kjøre ned Wallace. Han er på 90%. Han var ikke rask nok hvis vi tar ned Akil isteden. Nei. Nei, jeg tror vi må Vi får håpe at Jones holder ut. Forsvar kjører vi Owusu med. Cornelius Hansen kan i hvert fall komme inn som et offensivt bidrag. Ashby kan faktisk få spille istedenfor Wallace. Så får vi Jeg syns det er farlig, altså. Det er Salford vi spiller mot også. Og vi må ha seier i alle kamper nå. Merker at det er litt tynt i rekkene, men vi har Overgangsvinduet avsluttes nå om et par dager. Før cupkampen så kan det hende at vi kan få henta inn noe. Jeg er usikker med den økonomien vi har, for vi har ganske mye minus. Haugar, han var han dansken, det var det ikke? Danske, ja. Vi har sett på han før. Prøv å ligge kompakt bak her. Wickshire, kan du kontre? Han blir tatt hardt av Fané. Gult kort. Blir kjørt hardt her nå. Oppmuntrer litt. Girer opp litt i hvert fall. Okonwo redder den. Jones gult kort og 76 nå. Krever litt mer, da. Mer fokus. Shire plukker den, drar den ned på sida. Får ikke lagt inn. Og der! Parkhouse på bakre. Nydelig. Nå er jeg bare redd for han Jones, at han skal bli for sliten. To skudd, ett på mål, og den har vi skåret på. Jeg tenker litt på at vi har Vieira som vi kan putte inn som defensiv og dra Akil ned. Kan også eventuelt sette på Wallace rett inn i forsvaret.
Vi lar den gå til under 70 først. Vi kan også dytte Erkoleinen inn og Owusu på høyre bekk. Det er kanskje bedre sånn langsiktig for neste kamp. Ashby ut, Wiltshire slår inn. Benny heller utenfor. Fikk vi akkurat litt advarsel på Jones sitt gule kort her. Jeg tror vi da... Nei, Erkoleinen er jo... Han spiller sentralt allerede, han. Nei, Bola kan jo gå inn der. Selvfølgelig. Og så spiller de andre greit. Ola har vel litt fart også, eller? Ja, han har fart også. Han er kanskje ikke den reneste midtstopperen vi har. Rose litt. Bare ikke får en ræva nå mens vi roser. Ola, Boyes og Konvo, og de gjorde heldigvis ikke noe tabbe der. Kommer igjen, Faustin. Og heldigvis langt over. Da er det litt rosing. Blir noen gira. Mye gule kort her nå. Fem gule. Har ikke råd til å ryke på rødt, altså. Tenker vi får inn Vieira som defensiv midtbane, og da kan han faktisk også få lov til å øve ikke å rone taklinger. Vi kan takle hardere. Og så skal vi ta, vi slenger inn på Cornelius Hansen nå i stedet for Benny. I håp om å kanskje få et mål til ved farta hans. De friske beina. Presser fint her nå. Ashby. Skyter den bort også, den kula der. Ola får den ut, opp til Hansen, spiller gjennom Parkhouse, men blir for dårlig passning. Kommer det motsatt vei, Rooney er igjennom, og skytter heldigvis rett i Bola. Boys, langballet opp, der er Hansen, Cornelius, Parkhouse, ble irritert, sparket han rett ned. Erkoleinen får gult kort også. Ja, vi gjør endringer der, så han ikke drar på seg noe mer. Håp på det. Vi eier han. Bra taklet. Wiltshire legger igjennom til Cornelius. Og rett på keeper igjen. Wiltshire får han inn. Corner. Fakken altså. Den ligger veldig langt tilbake. Det var et stort mellomrom på midtbanen. Mellom spisser og forsvar, så blir det nok mye lange baller der fra dem nå. Og der kommer det en i bakrom. Og Konvo er der. Og det må da være offside, ja. Harris er offside. 10 minutter igjen, cirka. Erkoleini. Hudson Ashby. Parkhouse. Wiltshire legger ned til Parkhouse der.
2-0. Da har vi i hvert fall gjort unna denne kampen. Da er det bare å ikke tape den andre. Boyes legger inn på bakre. Der er Witcher. Og Parkhouse. Hudson igjen. Hamrer nå inn litt skudd. Det er helt jevnt denne kampen, men likevel så leder vi 2-0. Det er positivt at det går vår vei. Den litt trøblete liga. Så jo, vi møtte jo bare en møkkalag, og så spilte vi så dårlig. Kunne sikkert ha ledet nå. Men sånn er det. 2-0 over Salford. Da er vel bare å kjøre på og håpe at dette holder helt inn til cup også. Der så jeg at Bromley faktisk leder 1-0 på bortekampen dem også, mot Dagen Red. Og vi skal møte Bromley også etter at begge har spilt sine cupkamper. Spesielt. Nei, jeg skulle ikke gjøre sånn. Jeg skulle bare rose deg litt. Yes, da ses vi til siste kamp. Da er vi på vei til den store dagen. Det ble ikke noen overganger. Men jeg fikk en sur spiller, Longuelo, som da mener at jeg burde få ansatt. Jeg har tydeligvis sagt det i vannværet at jeg skulle signere en spiller for å holde han happy. Men det eneste spilleren han har noe forhold til, det er broren sin, og broren hans spiller i Newcastle, og de var ikke akkurat hyppen på så... Skal vi se her, her har vi en. De er jo ikke akkurat hyppen på å slippe broren hans. Så jeg var litt usikker på hvordan jeg egentlig skulle greie det. Skulle jeg bare skaffe en fra Kongo da, eller? Eneste godt likte personen er Rosario Longuelo, som er hans bror. Og han koster jo opp mot 2 millioner. Han fikk vi ikke låne. Så da skjærte det seg. Men vi får da se om vi kan få noe ut av den likevel. Det er jo en viktig kamp nå. Han vil vel ha en seier under beltestedet. Kanskje mulig FA Trophy gull. Men skal ikke ta det for gitt her. Vi må først spille kampen. Bernard kan komme tilbake. Erkolaini er vel greit å ha med seg. Spillerne er ikke superslitne, men Wallace bør kanskje spille på midtbanen. Longuelo er nede på 80%, så da dropper vi han faktisk. Kieran Evans tar vi inn og ser på Wiltshire. Skulle vi ha hatt han med? Vi har Bola, så vi kan dytte Boyes opp på venstre. Wiltshire, da. Hvis vi dropper han da, så kan vi bruke Wright ut og eventuelt Vieira inn. Tror vi er mer... har mer muligheter til å, hva heter det for da, tilpasse oss hva som skjer. Mister vi en spiss, så har vi Cornelius der. Ashby. Så starter vi defensivt, og så får vi heller gå mer offensivt hvis de skårer. Så vi må i hvert fall gå for
Jo, jeg er ikke fornøyd med noe annet enn uavgjort eller seier. Da er vi i gang. Hjemmebanefordel i tillegg. Åh. Drinan er ganske sliten hos dem allerede. Det høres positivt ut. Morris er igjennom, og setter han med en eneste gang. Er det mulig? Ben Morris, 21 år, på lån fra Ipswich. Kan nesten ikke gå offensivt allerede. Gardner Hickman er igjennom. Hva skjer da? What? Blir jo helt perpleks. Drina er også på lån fra Ipswich. Og da er de igjennom igjen. What? Hva er det som egentlig treffer meg? Jeg har ikke satt opp noe gærent, eller? Det er bare fotballmanager som ønsker å gi meg en jævla midt i trynet. Og holder det ikke med to mål engang, for da er jo den flere bortmål antageligvis. Morris gjennom igjen. På fremover. Nå volder seg uinteressert. Bekka gult kort. Lang ball opp. Benny er igjennom. Får ikke avsluttet. Får lagt det på bakre. Der er Parkhouse. Ikke god nok. For en avslutning, altså. Wright gjennom, rett på Montgomery. Var jo ikke med fra start. Vi har jo hatt flest skudd, ballen mest, alt mulig rart. Vi bare hadde litt åpen låvedør. Da er jo spørsmålet om jeg kanskje skal bare droppe Wright og få inn på Ashby for å gå mer offensivt til verks. Hvis jeg får to mål da, blir det kanskje ekstra ganger. Spiller jo, er det Hudson her? Hudson er jo kjempesliten. Får Bola, Boyes. Og så tror jeg det bare her er Parkhouse ned. Selv om han er god på straffer, men det
spørs, skal vi litt til at det blir straffer denne kampen? Corner. Tverligger. Hva gir du meg, ja? Jeg vet da, sesongen da, alt ryker på til slutt. Gruer meg for eventuelt playoff-spill hvis vi ikke greier direkte opprykk. Der har de utvisning. Tre ekstra minutter. 2-1. Blir nada ut her, vet du. Åh, Ashby, nydelig skudd. Og det er 10 sekunder igjen av kampen. Bernard Evans. Tiny og holder han inne. Det er slutt. What to do, what to do? Ryker der sammenlagt på grunn av en vanvittig åpning hvor de da skårer etter 5. og 6. minutt og 21. Dagen Red ryker også, Bromley er videre. Harrogate, Oxford, City, Wrexham. Vi har garantert playoff-plass nå i National League. Det vil si vi har 4 poeng opp til Dagen Red. Akkurat som Spod. Harrogate har i hvert fall gode muligheter å dra ifra. Så det ser i hvert fall ut som vi skal ligge i toppen, men det hjelper jo ikke veldig det hvis vi da fortsetter, hvis vi ikke tar topplasseringen. Og den kalenderen ser sånn ut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kamper igjen. Vi ses i morgen. Da får vi vite om vi rykker direkte opp eller om det blir en runde til med playoff. Ha det godt!